Mitt navn Jon Anders, og jeg har skrevet en bok som heter «Huden er guden». Jeg hudlege som skal forklare og fortelle alt om kroppens største organ. Kroppen er vår tids tempel. Vi skal være slanke, muskuløse, og ikke minst må huden være plettfri og ungdommelig. Du får lese om vanlige hudsykdommer som eksem og akne og hudkreft. Og du får høre om møter jeg har hatt med mine pasienter gjennom mine snart 20 år som hudlege på Rikshospitalet. Men du, da skal jeg bare se først litt grann hvordan det ser ut med den her. Jeg svarer på det mange lurer på. Hvordan kan rynker behandles med kremer, laser og injeksjoner? Hva gjør mat og stress med huden? Og føflekker, hva er det og har de noen funksjon? Huden er guden er en populær vitenskapelig bok som alle kan lese. Det er mange fun facts, og også en del kunnskap som helsepersonell kan ha glede og nytte av. I tillegg er det fotografier og tegninger. Vi er veldig nær huden, men likevel er kunnskap om hva som skjer i huden fjernt for de fleste. Ved å lese denne boka kan jeg garantere at du vil lære noe du vil ha nytte og glede av resten av livet. Så dette er en bok til alle som har hud.